CJ on the Jeg heter Simon, og i dag skal jeg lære det veldig omtalte trikket kickflip. Første man skal gjøre når man tar en kickflip er man må lære seg en ollie, som sett i en annen video. Det andre man skal gjøre når man tar en kickflip er at man må i stedet for å bare dra foten rett frem, som en ollie, så må vi dra den litt skjevt ut, så den kommer ut på den ene siden av nosen. Men jeg skal prøve å treffe innom den her areaen når man drar foten ut, og det vil trykke der og få brettet til å vri seg, så den tar rundt en kickflip. Det er veldig viktig med kickflip er hvordan man catcher den, det må man tenke på. Og veldig mye man må tenke på når man catcher med bakfoten. Fordi det man kikker framfoten ut, så kommer brettet flippe rundt. Og så like skal man ha bakfoten klar til å ta imot brettet. Et av de store problemene når man skal lære seg kickflip er kanskje at brettet flyr bort ifra igjen. Og derfor kan man ikke lande på det, for det er rett til å lande lenger bort ifra for deg. Det er et trikket å tenke at man må hoppe framover med hele kroppen, men ettersom et brettet har hjul på, så vil brettet rulle litt bakover i det du setter av, og flippen vil hamne under deg i stedet for å hamne framfor deg. Når du så endelig har lært deg å ta en kickflip, da er det masse variasjoner av kickflip du kan ta. Det er både fakie, nollie, switch, ned på ting, opp på ting i grinds, i manuals. Det er bare å kose seg med det. Endless possibilities. Enjoy yourself. Ha det bra.